Hej, jeg heter Christian, og jeg sitter i rullestolen vanligvis. Så jeg vil gerne, at dere skal sende denne videoen til alle dere kender, som i rullestol. Tak. Supernytt, jeg synes det var skikkelig dumt, at dere ikke tog med skolen min i hele Norge danser blimdansen. Jeg ville bare sige det, som at Supernytt kan kanskje se på denne videoen.